600 meter. Och så är det då Elias Olsen som overtar av Vegard Rødt 600. Så skal han løpe farlig fram til 1000 meter. Og det er lagt opp da til en fart på 1.28 på første 600. Og de som har prøvd å løpe 600 meter på 1.28, de har gått fort det her. Hva er det å løpe 900 meter til? Her kommer feltet med de to harene bidrag. Og vi har da Kenianer Abdenege Sjeseve som ligger rett bak harene. Ja, ja. Tenk. Og vi ser også Vetten Åsen her som ligger på en fin femteplass.